Ifølge et leserinnlegg i Ringerikes Blad 12. april 2016 skal et tjern eller et vann ha forsvunnet fra kommunens kartdatabase. For å finne ut om dette vannet faktisk har forsvunnet, må vi ta oss en tur oppe på Hensmoen. Etter mye om og men og hit og dit, så finner vi endelig en vei inn på området rundt Storetjern, hvor vi har vårt utgangspunkt på letingen etter Lilletjern eller Vesletjern. Etter hvert som vi nærmer oss Storetjern, så ser vi at det er foretatt omfattende flathogst i området. Etter hvert kommer vi til fine naturomgivelser med masse fugleliv og fine turløyper og stier på kryss og tvers. Storetjern er en drikkevannskilde. Her er det ikke lov til å bade, fiske eller campe. Men det er jo ikke Storetjern vi er ute etter, for den eksisterer fortsatt på Ringerike kommunes kart. Vi fortsetter vår søken etter Lilletjern eller Vesletjern. Og så ligger det foran oss her da. Det omtalte vannet som skulle ha forsvunnet. Det ligger faktisk her. Idyllisk til. Lilletjern ble vurdert av Miljødirektoratet i 2009 og ble betraktet som lokalt viktig. Dødislandskap er uregelmessig landskap med hauger, humper, store steiner og forsenkninger og tjernpytter i morenemasser. Dødislandskap ble dannet ved slutten av siste istid. Breen var da ikke lenger i bevegelse og smeltet ned der den lå. Elver og bekker som rant i dette landskapet, som bestod av både landmasse og is, fulgte løp som ofte var helt forskjellige fra dagens elveleier. Vannet avsatte sedimentet dels oppe og dels i tunneller inne i den nedsmeltede isen, som vi kaller subglasiale elveløp. Når isen så smeltet helt vekk, ble disse sedimentene stående igjen som rygger og terrasser. De subglasiale elveløpene vises i dag som buktende grusrygger, som også kan gå i motbakker. Sprekkefyllinger i kanten av isen vises som terrasser med bratte kanter ut mot dalbunnen, i de tilfeller hvor ispilarer ble helt eller delvis begravd i løsmasser, har vi i dag gryteformede innsynkninger, som vi kaller dødisgroper. En del av dødisgropene er tørre i bunnen, men det er vanligst å finne vann, tjern eller myrer i bunnen av dem. Hvitmyr, ak og hvitlyng er dominerende arter. For øvrig opptrer det litt blokkebær og bjørnskjegg, samt noe flaskestar, sivblom og tranebær. Litt nøkkerose og bukkeblad opptrer i vannkanten. Furu og noe ørevier opptrer i kanten av myra opp mot kanten av dødisgropa. Lokaliteten er i dag minimalt påvirket. Det er kun et lite bryggeanlegg på sørsiden av tjernet. Miljødirektoratet sier at utfyllinger må unngås. Hogst bør unngås på flatene nede i dødisgropa. Nå vet vi altså at tjern eksisterer og er en verdifull lokalitet på Hensmoen. Så hva kan årsaken være til at tjernet er fjernet fra kartet? Kan det ha noe med hva som skjer bak denne åseryggen her?
vi ser, så det næringsvirksomhet i nærområdet. Vi vet nå at disse aktørene ønsker å utvide sin virksomhet. Spørsmålet vil denne utvidelsen av deres virksomhet kunne komme i konflikt med dette vannet?